Det ble en god start på sesongen for 18-åringen Alexander Wiik. Han sikret sin aller første seier i 650-klassen. Det satt bra i starten. Fikk en knallstart, sånn med pappa og Ingvar André. Og da var det bare å roe ned inn til start, holde sporet. Ikke, kjørte ikke så veldig mye fortere enn de andre, men jeg holdt sporet. De kom ikke forbi, og nei, det var moro. Innmari moro. Så nå går du for NM-gull i år? Ja, må gjøre det. Det er, men man kan ikke si noe sikkert. Det er mye som skal kjøres. Det er så ingenting er avgjort i det hele tatt før den siste meteren er kjørt. Så ja, det er ikke noe å gjøre med det. Når man da er så stor i kjeften som det Alexander er, så må man kanskje regne å bli noen centimeter kortere på hodet. Jeg skulle aldri sagt det, vet du. Jeg sa i går at hvis jeg vant i løpet her, så skulle jeg klippe meg kort i hodet. Og vant du? Det gjorde du? Ja, det gjorde jeg det. Så nå må Råholt-gutten belage seg på noen måneder med kort lugg, men vi får håpe at han ikke er like stor i kjeften neste gang. Vi kan likevel påpeke at hvis han totalt vinner NM, så skal han vokse hele overkroppen sin.